av soli. Og det en fordel til en plass. Bra. Så skal vi ha det viktigste I verden fra påsingen på verden. Og vi sammen med Fida Og jeg leser jo forberedt en totalt. Forberedt 1, da så vi forberedt 2, renter 1. Forberedt 3, da er det Kålas. Forberedt 4, da er det Rondios. Og forberedt 5, da er det her 4.